Takk, ordfører. Ja, den globale koronakrisen med stendig, og som har utviklet seg i løpet av et halvt års tid, tvinger fram endringer. Og det er vanskelig å spå høst de langsiktige effektene av pandemien vil påvirke kun sosialt og økonomisk. Men krisen er jo synliggjort. De tre andre, langt mer saktegående krisene med stendig, og som er nødt til å håndtere i året som kommer, det er klima- og miljøkrisen, det er forskjellskrisen, og en mer spesifikt nasjonal krise, en potensiell økonomisk krise som lurer om vi ikke greier å skape nye næringer å leve av når vi faser ut olja. Disse krisene krever omfattende endring både på internasjonalt og nasjonalt nivå. Vi må leve mer bærekraftig, og for å nytte et ord, vi bruker mye i denne planen. Vi må gå fra den lineære økonomien vi bruker i dag, som kort kan forklares som bruk og kast, i retning av en sirkulær økonomi, dermed atvinner og utvikler. Og vi er nødt til å få ned forskjellene mellom folk, for det samfunn med små skillnader er sterkere, rausere og mer robuste i møte med kriser. Og det tror jeg absolutt vi har lært viktigheten av i løpet av de siste månedene. Dette er bedre både for enskilt menneske, men også for det samlede samfunnet. Og det er dette jeg har i bakhøvet når jeg leser kommuneplanens samfunnsdel med arealstrategi. Frem til og med i dag har planen vært et verktøy for å få lyfta og drøfta og prøve å få en felles forståing for hva slags utfordringer, problem, muligheter og utvikling vi vil se i kommunen Køss de neste 12 årene. Men fra det punktet der vi vedtek denne planen, skal han være et styringsverktøy for Køss. Og da kommer man jo litt inn på den replikkvekslingen vi akkurat hadde, hvor viktig det er at vi bruker den her i kommunikasjonen med resten av kommunen. For diskusjonene er selvsagt ikke ferdige, og vi kan ikke bare rulle ut løsningene, men vi skal ha et grunnlag. Rent praktisk er det jo selvsagt en avvegning hvordan detaljert en skal være i planen. Det er jo fryktelig vanskelig å skulle lage et dokument som skal kunne være relevant fram til 2032. Hvordan mye av det en planla i 2008 er fremdeles relevant i dag og svarer på problemet her i dag, det er veldig vanskelig. Ja. Og så vil jeg særlig knytte resten av innlegget mitt til de endringene samarbeidspartiet fremmer til side 10 i forslaget. Det har vært et godt og grunnig arbeid med planen, og det har vært veldig interessant å lese de innspillene som er kommet inn, og de diskusjonene som har vært lyftet i media de siste 4 ukene. Og jeg mener at denne delen som handler om dialogen med folk og medvirkning kommer til å bli enda viktigere for å komme til det bærekraftige samfunnet med innskyld. 20 sekunder. Så jeg tror absolutt vi må bli bedre på medvirkningsdelen og la folk i kommunen få større påvirkning på hvordan vi prioriterer penger og prosjekt. Det andre vi trekker frem er viktigheten av arbeid, ikke bare i et verdiskapingsperspektiv, men i et sosialt perspektiv. For det å ha arbeid er en avgjørende faktor for samfunnsdeltaking, for helse, for inkludering og integrering. Så det må vi ha en høy prioritet på. Og helt til slutt, Nord-Norge-banen. Takk, det er Høge Tvedt.